Hva kan du si om de norske guttene nå? Ja, jeg er veldig fornøyd med framgangen vi har hatt sist. Spesielt når du ser på konkurransen i Villingen med Rune Velta som endte på andre plass. Lagkonkurransen var jo på tredje plass på pallen. Så det ser så ut at vi gutta skjerper seg fram til VM. Så jeg gleder meg til det som kommer nå de neste ukene. Hva er utfordringen for de norske hopperne? Ja, utfordringen er å opprettholde form for de som er på toppen, og kanskje få de som er litt under på samme nivå. Så det er, vi har 3-4 stykker som har prestert bra i år, som er ganske konstant. Så det er lett å fortsette med å jobbe med små tekniske detaljer. Og så har vi noen som er bak de som vi ønsker å få på enda høyere nivå, sånn at vi har flere til å velge før vi drar til VM. Lykke til. Takk for det.